Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, det er mandag i dag når jeg filmer den her. Jeg har nettopp vært ute og gått tur, og så har jeg vasket ansiktet, så jeg er litt sånn smårød. Fordi at i dag så skal jeg teste noen masker. De her har jeg fått i en goodiebox, og vi skal begynne med den her. Det er Starskin Foaming Peeling Puff, som tydeligvis kan brukes flere ganger. Spennende, spennende. Og etter den så skal vi prøve en Vitamask. Crystal Glow Hydro Gel Eye Mask, som ser sånn ut, og maska ser, altså det er litt sånn Batman-maske da. Det blir spennende å se hvordan den fungerer. Men vi skal begynne med Starskin. Cleanse face and pat dry, det har jeg gjort. Tear open both sachets and pour peeling liquid into larger sachet. Det her er sikkert en sachet. Ok, men vi åpner først, og så ser vi hva som skjer oppi her. Ok, skal vi se. Oppi her så har vi da denne puffen, som man da tydeligvis kan bruke flere ganger. Og så har vi denne her, som er peeling liquid. Og det skal da helles opp i denne her da. Hvis jeg tear open both sachets and pour peeling liquid into larger. Ok, så da skal det opp i her. Hvor mye clean og sør blir dette, tenker jeg. Vi har cirka åpnet den da, for å si det sånn. Så det jeg gjør er at jeg bare gjør sånn. Nå har jeg har sørlet litt allerede. Altså det er helt flytende, så det er ikke noe problem å få det ut av posen i hvert fall. Neste steg er a few drops of water into sachet, squish to work up a lather. Ok, da må jeg ha litt av vann oppi her, og så skulle vi squishe. Squish, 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 squish. Ja, det har jo faktisk blitt litt skummet det her. Ja, kanskje man ikke skutt. Jeg har skutt. Jeg tror ikke man skulle ta ut den, så vi putter den opp igjen, sånn. Vi later som ikke det har skjedd, og så skusjer vi. Selvfølgelig, nå blir det jo enda mer skum, så det er jo helt klart sånn man skal gjøre det. Det sto liksom ikke noe om at man skulle la den være, men ok. Sånn, nå har jo så å si alt vannet trekt seg inn i denne puffen også. Gently massage skin in a circular motion for 2-3 minutes, concentrating on forehead and nose. Ok, og nå vil vi ta ut den først. Og så skulle man da passe ekstra godt på... Altså, det ser som jeg sykler. Jeg vrenger den. Altså, jeg tar ut, og det er sikkert ikke sånn man skal gjøre det, men jeg blir jo dritvått. Veldig behagelig da. Man kjenner liksom at det er... At du liksom skal... Man kjenner hva vitsen er med det her, liksom. At det er litt sånn tekstur i den sampen, men det var ikke for hardt. Jeg håper at jeg tåler den her, fordi at jeg skal på jobb etterpå. Så det hadde vært litt kjedelig nå hvis jeg ble kjemperød i ansiktet eller noe. Ja, circular motion, circular motion. Og så spesielt på nesa. Og panna. Sånn. Rinse face thoroughly with water and pat dry. Ok, så nå kan jeg bruke den her to ganger til. Så skal jeg bare oppbevare den oppi her. Sure, at den ikke tørker ut, det skjønner ikke jeg. Men greit. Jeg synes alltid det er lettere å ta meg og skylle ansiktet med en klut. Så jeg bare funkte den her med varmt vann, og så vasker jeg ansiktet. Så hva synes jeg? Lukta veldig godt. Igjen, ikke hard på ansiktet, så veldig behagelig å gjøre. Litt clean ble det, men det må man kanskje regne med. Så vidt jeg husker, så tror jeg den kostet 99 kroner, hvis ikke jeg husker totalt feil. Synes jeg det er synd at den bare kan brukes 3 ganger på en måte, men samtidig, hvis prisen er 99 kroner, så kan man jo se på sånn at det er 33 kroner gangen. Og det er jo... For så vidt rundt det samme som en vanlig ansiktsmaske koster hvis du for eksempel skal ha en sånn skitmask eller noe. Så prisen er ikke så gæren, men hadde jeg heller betalt kanskje en hundrelapp mer da, for å få en sånn puff som jeg kunne brukt 50 ganger. Ja, heller det. Men jeg synes absolutt det er bra at han kan brukes flere ganger, og ikke må kastes etter første gangen. Nå har jeg vasket han, så da skulle vi bare pat dry. Så gjør jeg som jeg får beskjed om. Jeg synes faktisk ansiktet mitt er litt rødt. Men ikke sånn veldig. Skal vi se. Hvis jeg skal gi den en karakter, så tror jeg jeg vil gi den en 6,5 av 10. Bare fordi at jeg hadde heller kjøpt meg noe som jeg kunne brukt 50 ganger da, enn noe jeg kunne brukt 3 ganger.
Det tid for øyemaska. Skal vi se hva som står her. Unfold and remove the protective films from the hydrogel mask. Apply the eye mask onto clean dry skin. Det har vi nå. Smooth and adjust the mask around the eye area. Leave on for 10 to 15 minutes. Remove and gently massage in any remaining serum. Ok, det virker jo for så vidt ganske greit. Jeg kan ikke ha det sittet fast i posen. Oh my god, han glittrer. Jeg føler meg litt sånn Cinderella story med Hilary Duff. Ok, ikke le noe gul, for nå må du konsentrere deg. Jeg er veldig spent på hvordan denne kommer til å sitte på huden, eller om han kommer liksom til å skli veggimellom. Han kjennes ut som han sitter veldig bra, altså. Jeg vet ikke hvor godt. Jo, der ser dere at han glittrer. Har dere sett noe så morsomt? Sånn, da skal vi ha på den her i 10-15 minutter. Jeg digger at han glittrer. Nesten 10 av 10 bare der, altså. Det har gått ca. 12 minutter, og jeg skal nå ta av maska. Den har vært veldig behagelig å ha på seg. Veldig sånn kjølned vaske. Noe som jeg liker veldig godt. Og så skulle man jo... Det er ikke mye igjen etter maska, men det som var igjen skulle man jo ta og smøre inn. Så da gjør jeg det sånn forsiktig. Men det er faktisk, det er ikke mye i det hele tatt også. Så det er mer sånn at du bare kjenner at huden er litt seig der den har vært egentlig. Så, ja. Jeg må si jeg likte ansikts- eller øyemaska mye bedre enn den der peeling-tingen. Og vurderer faktisk å kjøpe flere sånne ansikts- eller øyemasker, for de var veldig bra. Jeg linker begge maskene under her hvis jeg kan finne sider som selger dem. Jeg husker ikke hvor mye den øyemaska sto at skulle koste. Som sagt, så fikk jeg noe i en goodiebox. Men veldig behagelig, pluss at jeg følte at den satt ordentlig fast på ansiktet mitt, så jeg kunne gjøre andre ting. La oss være ærlig, jeg satt og scrollet på telefon. Men jeg kunne gjøre det da, uten å være redd for at han skulle falle. Så det synes jeg er veldig bra. Så øyemaska gir jeg 9 av 10 faktisk. For den synes jeg var veldig bra. Hvis dere har testet en av de tingene jeg har testet i dag, så kan dere fortelle meg hva dere synes i kommentarene. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det! Kan du trene på ide hender? Ok, så dette var hvorfor jeg ville ha papirs. Noe som jeg forklarte i vloggen, ikke her. Det renner. Ok. Ikke få det i nesa. Nå kan jeg gå ut og fight crime. Ingen som ser hvem jeg er.